folkens, og kom snart tilbake til en ny video på kanalen min, som du kan se. Så sitter jeg her med full øyenskygge og vippa, og ingenting på huden min. Og det er fordi at i dag så gjorde jeg en, eller i går, skjønne avstemning på Instagram, og at jeg har kjøpt den nydelige greia her, og lurer på om dere var interessert i å se en first impression, eller ikke. Og det var 91% rolig som ville ha det. Vi kan jo sjekke hvordan det står til enda. 88 ville ha first impressions, og 12% ville ikke, så da ble det jo obviously en first impressions. Så i går så var jeg faktisk helt tilfeldig ute, for jeg hadde spist middag på et senter, og så var jeg bare innom Douglas en liten tur, og jeg liksom har siklet på den her nesten, og bare sånn, fy søren, alle kjenner litt og elsker den her, og hva er greia med den foundation? Så jeg tenkte bare, vet du hva? Vi prøver oss. Så jeg har da kjøpt Lanier sin The Soft Fluid Longwear Foundation. Den her er en veldig, veldig kjent og eksklusiv foundation. En foundation som har kostet meg nærmere 1000-lappen. Altså, 1000 kroner for den her. For den. Så det er absolutt en dyr foundation. Men jeg har veldig, veldig tro på den her, og jeg håper at den funker. Dette finnes ikke så, ja, og jeg er litt bekymret farge faktisk. Den ser litt rosa ut, men jeg tenker at det får vi til å funke. Så det som står her, som du skal få fra foundation, er en SPF 20, så du vil ha litt solfaktor som vil beskytte litt med sola. Og så skal den være long wearing, og det står egentlig ikke så mye mer enn det på selve pakninga, at den skal, ja. Pakningen må jeg si er helt nydelig. Den er sånn matt glass. Den er i sånn matt glass. Den er veldig tung. Den har sånn type sånn sølv-rose-gull kork. Og det bare, den føles veldig, veldig eksklusivt. I den foundationen her så får du One Fluid Ounce, som jeg vil si det normale. Så bortsett fra at den ser veldig, veldig fin ut og i gledvendige, så tenker jeg egentlig at vi får teste den dyre saken her, som du burde fungere på min hud. Hvis ikke jeg liker flawless hud som en celebrity nå, så vet ikke jeg så. Fargen jeg har den her i er blush 71. Jeg vet ikke hvordan utvalget er på den foundation her, men på den butikken som jeg var, så er det egentlig ganske dårlig for. Det var kanskje sånn 8 foundations der, 6 foundations, vet ikke. Så jeg var egentlig litt sånn i dårlig tid også, så jeg bare kjappet med å ta en farge som jeg trodde så rødt ut. Så jeg kan egentlig swatche og se hvordan fargen ser ut. Den kom med en pumpe forresten. Super. Så, sånn ser det ut. Den ser, ja, tror jeg matcher bra. Kanskje pitt litt mørk, men det skal si at jeg er mye brunere på brystet enn ned på halsen, for den ligger og soler med, så ligger på en måte sånn. Så jeg er alltid ganske lys på halsen, så heller matcher på at de hever til skuldrene mine, og sånn som er litt brunere. Når jeg gjør en first impressions, eller prøver en ting for første gang, så bruker jeg en måte å putte det inn i min vanlige rutine. Så min vanlige rutine vil alltid være å prime. Så jeg sprayer meg tidligere med Too Faced Hangover 2-in-1 Primer Spray. Og så skal jeg legge litt av Too Faced sin sånn Peach Primer nå. Så den ligger egentlig bare der jeg pleier å legge den. Så ja, jeg gjør egentlig alt som normalt. Legger den egentlig mest bare sånn i T-sona og sånt. Og litt i panna. Ok, så da er huden prepped and primed. Jeg har lyst til å prøve denne foundationen her først og fremst med en beauty blender. Da bruker Real Techniques sin sånn diamond sponge. Dette er min favoritt. Den lukter. Den har en ganske sånn, ikke stram lukt, men den har absolutt en sånn lukt. Det er et eller annet slags sikkert fancy blomst eller et eller annet. Den er litt mer rosa og kald i undertonen, men den er ikke så gærlig, altså. Det ser ut som at den er en medium dekkende. Ser ut som den er en. Det ser ut som at den gir en medium dekkende. Så her er et ganske tynt lag, vil jeg si, av La Mer Foundation på den siden her. Den ligger veldig naturlig på huden. Men det er absolutt ikke noe sånn full coverage foundation. Jeg vil absolutt si at det er en medium. Men den får huden til å se veldig frisk og fin ut. Jeg føler på at det er litt sånn rødlig rundt her, men du kan se det. Så
Så jeg tror kanskje at her burde bygges litt opp. Men så går jeg bare inn med en sånn flat foundation kost. Og se hvordan det vil se ut. Kanskje oppå litt mye akkurat nå, egentlig. Jeg føler kanskje at med kosten så gir det litt mer dekkende. Noe som er egentlig nok naturlig, fordi at den vil i en måte ikke suge til seg like mye produkt som en beauty blender eller en type svamp vil. Så, ja. Jeg vil absolutt si at den ligger veldig pent og naturlig på huden. Den på en måte legges ikke noe sånn spesielt, den setter seg ikke på noe tørre sted. Den ser på en måte bare veldig fresh ut, vil jeg si. Og har en lett medium dekke på første lag. Jeg synes faktisk at den ser veldig fin ut. Altså, når jeg på en måte fikk den på andre siden, så synes jeg absolutt at den ser fin ut. Men det er ikke den foundation du går for hvis du vil ha skikkelig sånn... Du vil ikke at noen skal se huden din, da bruker du ikke den her. Dette ser egentlig for meg en veldig fin sånn hverdags foundation, eller en foundation som du vil ha når du vil at huden din skal se, eller ikke skal ha så veldig... Ha en så veldig sånn tung maske, kanskje. Men vi får jo se noe når vi tar på lag nummer to. Så vi bare begynner å bygge opp litt. På den siden her. Vi skal prøve litt sånn rundt nesa. Litt i kinnet her, og litt baka. Se hvordan det vil bygges opp. Så nå har jeg bygget opp rundt nesa og rundt haka mi her. Og jeg synes absolutt at den har dekt litt mer. Men den legger seg, jeg liksom tar på litt produkt, og tar litt sånn, jeg tar faktisk en del produkt. Og selv om det er mye produkt, så vil det liksom ikke kake seg. Det legger seg ikke noe stygt. Det bygges opp til en medium pluss. Så sånn ser vi ut nå. Og jeg må bare si at noen av dere på en måte har den på huden min, og jeg har fått hele ansiktet dekka og sånn, så synes jeg at den ligger veldig pent på huden, absolutt. Jeg kjenner litt på den lukten da, faktisk. Den er ikke sånn intens, men jeg kjenner litt lukt, men for meg er jeg ikke så sensitiv, så det går fint. Men jeg synes den ligger veldig fint, den har ikke liksom kaka seg opp noen sted. Så nå ser jeg ganske litt tørr akkurat her, og nesa mi blir alt litt tørr rundt, og jeg synes ikke at det ligger noe stygt i det hele tatt. Jeg vil absolutt si at dette er en mer glødende finish. Jeg synes ikke at den er noe matt i hvert fall. Hvis du har ganske oily hud, så vet jeg ikke helt om det hadde blitt likt. Blender veldig lett, og har en veldig fin og fresh, naturlig finish på huden med en lett medium til. Til en god medium dekke, vil jeg si. Ja. Så da ligger bare concealer. Jeg bruker en av mine favoritter for tida, som jeg fikk anbefalt fra Tati. Personlig, neida. Det er et Catrice sin Liquid Camouflage High Coverage Concealer i fargen Honey. Jeg elsker den her. Bittelitt lys, men det går bra. Så jeg synes egentlig at concealeren blender seg som den pleier, så ser ikke noe problem med foundation og concealer. At de på en måte reagerer noe feil mot hverandre, herregud, det høres som to mennesker. Det blender seg som det pleier, så her går det fortsatt fint. Så jeg bare gikk litt over så det ikke krysser, og så setter vi som en vanlig stråk. Nå skal jeg egentlig bare børse her bort, og så skal jeg bare sminke meg, og så kan vi komme tilbake når jeg har gjort ferdig alt med. Ok, folkens, så nå har jeg sminket ferdig hele ansiktet, egentlig, og prosessen har gått som normalt. Ingenting har... Det er ikke noe vanskelig å ha lagt blonser eller noe som helst, egentlig, så det har gått veldig, veldig fint. Og når dere ser på foundation, så vil jeg fortsatt si at den har en veldig naturlig tilgrønne finish. Ikke at man ser at foundation gløder nesten litt gjennom pudder og sånn, så... Jeg vet ikke hvordan det ville fungert for deg hvis du var skikkelig oljete. Men altså, det er veldig vanskelig å si også noe hvordan foundationen er bare med tanke på påføring og sånn. Det må jeg på en måte la forvente og se hvordan det går utover dagen. Så jeg tenker at i dag skal jeg take med, eller skal jeg ikke take akkurat med, men jeg skal i hvert fall gjøre litt sånn check-ups par ganger utover dagen. Så skal jeg få se hvordan det her
vil da endre seg. Det står at den skal være long-wearing, så jeg er veldig spent på det, og jeg håper at den på en måte vil holde seg sånn som den er nå. Altså sånn som den ligger nå, synes jeg at den ligger veldig, veldig pent. Det ligger ikke noe sånn kaket rundt nesa og sånn. Begynner å gå litt i smilinje her, men for å være helt enig, det er så normalt at det skjer hos meg, så det både her og litt i panna, så det på en måte, jeg blir ikke dritsur hvis det på en måte skjer. Jeg føler på en måte at det ser ut som jeg har veldig fin hud i dag, og det er veldig fint. Og den minner meg faktisk veldig om en av mine aller, aller største favoritter, som er YSL sin Touche Clay Foundation. Altså finishen jeg får, og følelsen jeg får, er på en måte som den. Og så er det jo det her da, er det verdt prisen? Det tenker jeg at det er vanskelig for meg å si akkurat nå. Jeg tror vi bare må se utover dagen hvor den her ligger, og så kan heller gi dere en liten update på hva jeg synes da. Så ser dere om noen timer, og så forhåpentligvis så ser fortsatt foundation amazing ut. For nå er jeg faktisk veldig fornøyd. Ok, hallo igjen folkens. Nå tenkte jeg skulle ta og sjekke litt på foundation. Nå har det gått litt over 4 timer. Jeg glemte jo helt å vise det i sted, men klokka var 1:30. Da jeg var ferdig å påføre foundation, og nå klokka 17:41. Så akkurat vært på i litt over 4 timer egentlig. Så jeg synes egentlig at foundation ser veldig, veldig fin ut enda, og den har ikke blitt noe særlig oily eller noe sånt, så jeg føler egentlig at, at når den måtte ordentlig fikk satt inn i huden min, så ble den litt mer sånn, finishen ble litt mattere, men ikke veldig matt heller på en måte. Jeg er litt vanskelig å klare det, men jeg synes den har holdt seg veldig godt, og jeg har sett på film nå, og jeg har liksom tatt med skikkelig ansiktet, og jeg har virkelig ikke vært noe forsiktig med foundation, så jeg synes at den har holdt seg så godt opp. Det har føyda litt rundt munnen min, for jeg har spist mat og sånn, og litt rundt nesa, for jeg har hatt litt sånn rene nes i dag egentlig. Så det er på en måte naturlig, og jeg har spist og drukket mye, så ja, det er helt greit. Så so far synes jeg at det har sittet enda fint på, så tenker jeg at jeg sjekker inn en siste gang litt senere i kveld før jeg skal ta den av, og så ser vi hvordan det ser ut. Klokka har blitt 23:53, så den her har vært på nå 10,5 time, og dere kan jo se. Jeg har tatt av litt på forresten, som dere sikkert ser, og jeg ser veldig, veldig skinn ut. Men jeg har snytt meg, jeg har spist mye mat, drukket, og jeg har egentlig lugget sånn her på sofaen, og klødd i ansiktet, og ikke vært noe forsiktig egentlig i det hele tatt. Så den har feida litt rann sånn i det området her, ser jo kanskje. Nei, kanskje ikke. Bare litt rann her. Når feida her hadde jeg bare ventet for når man spiser mat, og man tørker seg rundt munnen med serviett, og man snyter, så altså, det er ikke lim, liksom. Den sitter så lett og godt på huden. Den føles veldig tung. Det føles egentlig ut som at jeg har på meg det. Det er kanskje derfor jeg har vært så uforsiktig i dag, for at jeg har liksom klødd og dratt med ansiktet, og for at jeg har ikke egentlig følt som jeg har på foundation, så rett er den. Men ja, altså, jeg kommer jo fremover nå til å teste ut meg, for det er bare vanskelig å bestemme seg helt på en ting etter bare first impressions. Man må jo på en måte bruke ting over lengre tid for å faktisk se hva man synes med produkten. Dette til tørr hud passer superbra. Den har ikke lagt noe kaket eller stygt noe sted, eller tørt, så det er helt supert. Men ja, jeg håper dere likte videoen, og så håper jeg også at vi ses i neste video. Ha det bra!